Da som er tett, og vi får ikke tak i rørleggen for rett sommerferie. Ja, da må du få opp et utstandsskilt så fort som mulig før noen går på do. Det er Per. Ja, Trygve. Kan jeg få gå på do? Ja, det kan du. Sommer, og jeg håper alle sommer får masse fint vær, og det koser ikke det som er trevlig. God ferie! Ja, da det dag 4. Jeg har ikke så mye å leve på å være vann, egentlig. Alle andre har ferie. Og, ja, jeg savner ikke. Ja! Jeg bare sier at jeg er veldig glad i dere alle, spesielt mamma og pappa. Jeg savner dere alle sammen, men jeg håper dere savner meg også. Jag aldrig upp.